Det var jo en stor fordel å gjøre det her prosjektet som en gruppe, blant annet fordi vi kan komme med innspill til hverandre, diskutere det vi finner ut, og ikke sant, bli enige. Da er det fire hoder som jobber, og ikke bare ett. Og i tillegg så har vi jo fordelt arbeidet da. Det er jo ganske mye jobb å skrive et sånt stort prosjekt. Så da har vi fordelt sånn at man skriver hvert sitt kapittel, og så går vi gjennom det sammen og får et bra resultat til slutt. Jeg samlet inn til fokusgruppeintervju nettopp da for å kunne få disse forskjellige synspunktene fram da, og kunne få den drøftingen og diskusjonen blant deltakerne, for å få fram hva som var aller viktigst. Da måtte de på en måte finne en konsensus seg imellom på hvordan de skulle rangere disse forskjellige sykdommene. Jeg tok med de samme 38 sykdommene som Dag Album, og så hadde jeg de plassert i alfabetisk rekkefølge. Og så hadde jeg da et skjema med de på den ene siden, og så er det bare tomt på den andre siden. Og så sa jeg, nå skal dere rangere, og så må dere da begrunne hvor i hierarkiet, hvorfor dere plasserer den sykdommen der og der i hierarkiet da. Så da fikk vi både fram en god diskusjon og en fullstendig liste da, over hvordan de rangerte. Disponere tid var nok det viktigste jeg lærte underveis i forskningsprosjektet. Det å jobbe kontinuerlig hele tiden, og ikke utsette alt i siste slutt. Det fikk jeg høre mye fra både læreren min, og fra mamma, og fra andre som har gjort sånne prosjekter tidligere. Da. Også ta godt til meg de tilbakemeldingene jeg fikk, var også veldig viktig. Jeg har jo planer om å studere, så jeg tror at denne erfaringen her kan hjelpe meg veldig videre, spesielt da som student og videre i arbeidslivet. Det er jo vanskelig å skrive om noe som om en sånn tragedie da, og spesielt som er i mitt eget lokalsamfunn, så er det jo utfordrende å dykke så mye inn i det da. Men jeg tror også at det har vært en stor fordel, fordi at jeg har en del kunnskap om både skredet og mitt eget lokalsamfunn fra før. Og så kan jeg jo liksom kjenne meg igjen i det jeg leser. Da. Hvis jeg leser en forskningsartikkel om tema, så kan jeg liksom kjenne meg igjen i det. Da. Og se hva som er relevant. Og sånn, da. Så jeg tror det har vært utfordrende, men jeg tror mest det har vært en fordel, egentlig. Ja, jeg måtte gjøre noen sånne hensyn og noen valg, spesielt fordi at det er så sårt tema for mange. Så jeg var jo ganske klar på at jeg ikke ville intervjue noen innbyggere. Da. Fordi for mange så er det jo ikke så lenge siden egentlig, og det kan være vanskelig for veldig mange å snakke om. Så det var jo viktig for meg å være ganske, ganske forsiktig da. For jeg vet jo at det er vanskelig for veldig mange.